Vi har rett og slett en liten overraskelse til deg her I kveld. For vi har nemlig invitert søstrene dine. Nei! Nei! Så stolt! Det var veldig kult. Har du klugget på koken, eller? Koen skal ikke fra koen. Ja, det dialekt. Skjønner. En ting sikkert, det ingen som klarer å etterligne den dialekten. Men det var viktig, det for deg med familien at de kommer og støtter opp her? Det jo veldig viktig, det betyr jo mye. Når det stemmer en femmeste ut I løypa, så det de stemmene der. Men ikke femmeste nå, først er femmene. Det bare vi som skjønner. Ja, det godt å tro hva Vesletessa. Hva for Vesletessa da? Therese, du var veldig beskjeden på egne vegne I stad, synes jeg, med ett individuell gull som var målsetningen. Tør du å være litt ærligere nå som du har familien ved siden av deg? Nei, jeg står fortsatt med det jeg sa I stad, så det ett gull, ja. Du får sju til oss, sju. Ja, null til Bjørgen. Null til Bjørgen. Ok, Therese, til slutt, det noe siste nytt? Det litt sladder å komme med fra utøverhotellet nå kvelden for kvelden, eller kvelden for dagen? Ja, lite sladder, altså. Ja. Jeg tror mange litt nervøs. Ja. Stågåva har tannpusten I går, da. Ja. Og I dag så gikk jeg fra rommet uten å skru av lyset. Ja, crazy tids da. Ja, det crazy greier.